I år har vi i Norge kost oss med den varmeste sommeren siden 1937. Men er dette bare en solskinnshistorie? Klimaforskere har advart oss i mange år om at jorda ikke tåler en temperaturøkning på mer enn 2 grader. Likevel er vi på full fart mot 4-6 graders oppvarming. Hvorfor skjer dette, og kan vi gjøre noe? Sola vår forsyner oss med livsviktige varmestråler som gir oss energi og mat. Jorda sender deretter disse strålene tilbake mot atmosfæren. Men noen klimagasser, som for eksempel CO2, holder varmestrålene til fange, slik at de ikke sendes tilbake til verdensrommet. Dermed varmes jorda opp. Dette kalles drivhuseffekten. Polene smelter, årstider blir snudd på hodet, vi får mer ekstremvær. Havene stiger, dyrearter forsvinner. Naturkatastrofer utsletter avlinger og skaper matkriser, som også kan ramme Norge. Kan Rema 1000 gjøre en forskjell? Ja! Et av tiltakene våre er at vi har fjernet palmolje fra alle våre egne produkter. Men hva har dette med verdens klimakrise å gjøre? Palmolje er så billig å produsere, og dermed så ettertraktet at man hogger ned regnskogen for å få plass til flere og flere palmetrær. Dette ødelegger balansen i klima både lokalt og globalt. I torva i regnskogen lagres det store mengder karbon. Og når regnskogen hogges ned, stiger karbonen opp som CO2. Og dette øker mengden klimagasser i atmosfæren. Dermed blir drivhuseffekten enda sterkere. Rema 1000 vil være med på å redusere forbruket av palmolje. Derfor har vi fjernet palmoljen fra alle våre egne produkter, og tar heller ikke inn nye varer som inneholder palmolje. Og jo mindre etterspørsel, jo mindre regnskog hogges ned.